HyperX Cloud 2 gaming headset ble kåret til best i test av TV2 Hjelper deg. Det de la vekt på i testen sin var å få en flott lydopplevelse, en god mikrofon, god komfort når man har headsetet på over lengre tid, og pris. Her ser dere da alle tingene som følger med. Her er da en 3,5 mm mini jack-kabel. Der stiller du da på pluss og minus på mikrofon og headset. Denne lille boksen har innebygd DSP-lydkort. Og ved å trykke på knappen i midten her, så får du en virtuell 7,1 surround-lyd. Her ser dere da headsetet. Her justerer man da høyde på hver sin side her. I tillegg så har du mikrofonen som kobles lett til og fra ved å dra den ut her. Mikrofonen er godt bøyelig, og den har en støydempende pute her, så det skal bli veldig god lyd. I tillegg på headsetet her så er de veldig kompakte, de klokkene. Her er 53 mm med membran, så det sørger for at du får en passiv støydempende effekt. På klokkene så er det memory foam i både klokkene her og i hodelaget her. Så den er veldig behagelig å ha på, og det vil ikke presse noe særlig på når man har det på i lengre tid. I tillegg så har man muligheten til å bytte ut øreklokkene med noen som er i et annet stoff. De er nesten som fleece, og de som er på nå er jo nesten som skinn. Da kan man bytte litt på hvilken man ønsker å ha på. Det er altså et helt rått gaming headset som gir god lyd og har god kvalitet. HyperX Cloud 2 gaming headset blir også anbefalt av Prebz og Dennis. Men jeg kan ha de her headsetene vi egentlig bruker. De er dritdeilige, HyperX Cloud 2. Seriøst, vi har ikke sponset HyperX, men det er beste headsetet de har hatt. Ja. Den ser. Og mikken, altså mikken funker jo faktisk til sånn som streamen og sånne ting. Slipper vi å bruke de her når vi skal streame, liksom. Mm. Alene, da. Headset! Det er det headsetet vi bruker. Se her. Det er dritbra. Takk for at du tok deg tid til å se filmen. Husk gjerne å følge oss på sosiale medier.